gutten i gutteflokken. Han var så rå og herlig, den guttepjokken. Var det noen som snakket stygt om han? Var han ikke semi og ta knytten neven fram? Han var så bøs og så tøff, han var gataskrekk. Når han kom forbi så fløy småungene vekk. Han tørte de som ingen andre tørte. Han bare tok han når de andre spurte. Lars var så tøff som bare det. Lars var så tøff som bare det. Lars var den som sjekket damene først. Lars drakk øl han når han var tørst. Aldri har jeg sett at Lars har grini. Lars var ikke redd for lærerne sine. Lars kalte mora for en kjæringa der. Faren har vi stukket, ingen vet hvor han er. Lars var så stor han kunne klare seg selv. Ingen spurte hvor han var eller hva Lars gjør. Nei, Lars var så tøff som bare det. Lars men det å være tøff er ikke alltid så enkelt. Bare prøv. Det koster mye det å være tøff. Det gikk ikke bra med Lars heller. Han måtte synge blues. Lengte. Lars skulle ønske at han fikk seg en venn, slik at livet fikk en mening igjen. Lars var nok tøff, men kun på yttersiden. Inni var Lars så redd og liten. Lars ble for rå og måtte klare seg selv. Ingen spurte hvor han var eller hva Lars gjør. Nei, Lars var så ensom som har det. Lars var så ensom som bare det. Men bra med Lars til slutt, skal du høre. Vi har det som vi kaller for lykkelig slutt. På engelsk heter det happy ending. Nå skal du få høre hva som skjedde med Lars. Lars fikk en sjans til forandring. Lars ble en kristen, skal si det ble endring. Lars var ikke mer det stygge uhyre. Den vemmelige typen som ingen kan styre. Lars var blitt snill og tok hensyn til andre. Et møte med Jesus ga ro i hans indre. Nå fikk Lars venner for livet. Hyggelige folk som ga mening i livet. Lars ble så bra som bare det. Lars ble så bra som bare det. Lars ble så bra som bare det. Jeg har hørt at Lars ble kristne. Har tøffe Lars blitt kristne? Ja, men han ble kjempeforandret. Han er så grei blitt. Du verden.